Her er en liten oppgave. Vi har en funksjon, en andre grads funksjon, som vi kjenner igjen ved den største eksponenten på x. Og vi blir bedt om å tegne grafen til f, og så skal vi bruke grafen til å løse ligningen f av x er lik 0. Og med den ligningen, så mener vi egentlig ligningen x i andre minus 6x pluss 8 er lik 0. Vanligvis så ville du gjort det med regning, men hvis du bare plotter den grafen, så skal vi klare å løse den bare ved å se på grafen. Så da kan vi begynne med å finne noen punkter. Vi vet jo ikke når den er lik 0. Så hva med f av 1? Da får vi 1 i andre minus 6 ganger 1 pluss 8. Det blir da 1 minus 6 pluss 8, som da er 1 minus 6. Det er minus 5 pluss 8, det er 3. Så da har vi punktet 1, 3. Så 1 og 3, det er punktet der. Så skal vi se hva som skjer ved f av 2. Hvis x er lik 2, da får vi f av 2 er lik 2 i andre, minus 6 ganger 2, pluss 8. Så da blir det 4 minus 12 pluss 8. 4 pluss 8 det er jo 12, og det minus 12 det blir 0. Så her tror jeg vi har funnet en løsning. Så for x lik 2, så har vi y lik 0, eller f av x lik 0. Vi har y lik f av x på den aksen her. Så punktet x lik 2, y lik 0, det blir der. Og der har vi jo en løsning til denne ligningen, f av x lik 0. Så f av x lik 0 når x lik 2. Men siden dette er en andregradsfunksjon, og en andregradsfunksjon, den ser enten sånn ut på en graf, eller så ser den sånn ut. Det kalles en parabel, eller en parabel. Ganske sikker på at det kalles det. Uttalen er jeg ikke helt sikker på. Men i hvert fall, poenget med det, det er at hvis vi har en graf som går sånn her for eksempel, så har vi jo enda et punkt som oppfyller den ligningen, fordi her også vil jo f av x være lik 0. Eventuelt hvis vi har en graf som går sånn, så vil det jo også være to punkter, den der og den der. For vi vet jo at f av x er lik 0, her er jo f av x lik 10, 8, 6, 4, 2 og 0. Så når den grafen her krysser x-aksen, så vet vi at y-verdien, eller f av x-verdien, er lik 0. Det er viktig å ha med seg. Så siden dette er en andregrads ligning, så kan det være at den har to punkter som tilsvarer den ligningen her. Så vi fortsetter å prøve å se hvordan denne utarter seg. Så f av 3 for eksempel, da får vi 3 i andre minus 6 ganger 3 pluss 8. Så det blir 9 minus 18 pluss 8. Så da har vi 9 pluss 8, det er 17. 17 minus 18 er minus 1. Så der får vi minus 1 på det punktet der. Og så, hva skjer da med f av 4? Kan vi plotte den her. Da får vi 4 i andre, det er 16. Minus 6 ganger 4, som er 24. Og pluss 8. 16 pluss 8 er 24. 24 minus 24, det er lik 0. Så her får vi på nytt et punkt 4 og 0. Så her må vi utvide det svaret vårt. Så vi har funnet at f av x er lik 0 når x er lik 2, eller, og den v-en her, den betyr eller i matematisk forstand, eller når x er lik 4, for da får vi på nytt et punkt på grafen som skjer x-aksen, og når x-aksen skjæres av grafen, så vet vi at f av x er lik 0. Så da vet vi at vi har en parabel som går nedover sånn, og som bøyer seg av her, og fortsetter oppover sånn. Og sånne parabler, de er alltid symmetriske. I hvert fall når vi har dem på denne formen. Så det vi har gjort nå, det er både å skissere, eller vi har ikke tegnet hele grafen. Må huske på at den grafen her, den går jo uendelig oppover sånn og sånn. Så det vil være umulig for oss å tegne hele grafen, med mindre vi setter visse grenser for oss selv. Men vi har i tillegg brukt grafen til å løse ligningen f av x er lik 0.
Vi gjorde jo kanskje litt med regning, men regninga måtte vi jo gjøre for å få til å tegne grafen. Så det vi fant ut var at x er lik 2 og x er lik 4 oppfyller den ligninga her. F av x er lik 0. Og det kan vi jo teste. Eller vi trenger ikke å teste, vi har jo faktisk testa det. Sorry. Der og der har vi jo faktisk gjort det ved regning òg. Så det vi var ute etter, det var de to punktene her. Og dermed har vi løst oppgaven.